Ja, kjære alle sammen. Jeg skal prøve å si noe på nordisk, så alle måske kan forstå det. Hjertelig velkommen til Færøyene. Velkommen til Tórshavn. Og velkommen hit i sentrum, nemlig Vagle, til åpningsseremonien til Havleik 2022. Fantastisk å se innmarsjen med de vakre nasjonal- og folkedrakter, og vi gleder oss alle veldig mye til å se både oppvisningsdansen og fellesdansen de neste dagene. Det gikk ly som et historisk vingesus over Vaglet i kveld, for her har det blitt danset, like siden de norske vikinger gikk her i de trange gaden i Tórshavn, ja, for mer enn 1000 år siden. På den tiden kong Sverre regjerte over Norge, var Bergen Norges og Skandinavias største by. Nesten all færøvenes handel gikk gjennom Bergen, og mange skip seilte frem og tilbake mellom Bergen og Tórshavn. Alt nytt kom fra Bergen, også sang og dans. Dansen vi i dag kaller færøysdans var allerede på 1300-tallet svært populært i Bergen, og mange historikere mener at det var her færingene lærte seg sangene, kveter og dansen. Men av våres eldste kvad er Margrethe kvadet, som handler om mennesker og hendelser i Bergen rundt omkring 1300-tallet. I middelalderen var ringdansen utbredt i hele Europa, men siden færøyene lå meget isolert, og det kunne være sparsom kulturutveksling med utlandet, bevarte vi de eldgamle tradisjonene både når det gjaldt kvad og viser. På Færøyene praksiseres fortsatt denne formen for folkedans, som er en viktig del av folkekulturen. De tradisjonene opprettholdes vi både her i Tórshavn og rundt om i landet. Så hovedarrangørene for Havleik, nemlig i 2022 på Færøyene, er nemlig Slå Ring, som er fellesorganisasjonen for de færøyske danselagene. Nordleikstevnen Havleikur 2022 er det første stevnet siden 2019, og det er tredje gang i slik stevne arrangeres her på Færøyene. Det er mange veier til velvære og lykke. Dans er en av dem. Så hvorfor ikke danse mens vi er her? Når vi danser med både hjertet og bena, bidrar dansen alltid til en sunn sjel i en frisk kropp. Og det passer meg godt med Tórshavns kommunes slagord, våken og aktiv, nemlig hele livet. Dette er imidlertid ikke konkurranse, heldigvis, men fellesnevneren er nemlig livsglede. Og det er ikke så lite dansek gjort for folkehelsen, mens andre har brukt tid på dyre elektroniske tredemøller, har i alle sammen danset bort kaloriene og hatt det så mye mer moro. Er det ikke sant? Vi gir en stor takk for dette. Ja, dans og livsglede er den best mulige blandingen, samtidig får du nye venner og blir en del av det fellesskap som er vanskelig å finne andre steder. Den færøyske dansen overlever i de små stuerne, i de små hjemmene. Dermed overlever det også vår historie og ikke minst vår språk. Selve dansegleden strekker seg mye lenger enn kjededansen. Det kan vi se i det her fantastiske programmet for Havleik 2022. Dette er et fantastisk tiltak, og jeg er glad for at dette ikke er et tiltak for de utvalgte, men for oss alle sammen. I dag og i kveld runger dansen nemlig her i Tórshavn.
Så på vegne av Tórshavns bystyre og borgeretess vil jeg ønske dere hjertelig velkommen og håper dere alle får en fantastisk opplevelse her på Færøyene. Tusen takk til arrangørene og til alle som holder danseforeningen vår i livet i det daglige. Ja, her blomstrer nemlig livsgleden. Så en gang til, hjertelig velkommen til Tórshavn. Og jeg erklærer herved Havleik 2022 for åpnet. Kjør så vel.